Unge elskerne snakker i sengen. Eldre elskerne snakker i hagen. De snakker ikke så mye, men de sier det som sier skal. Om livet, om epletreet, om brunsneglene, om kjærleken. Albert og Anna har vært hverandres livsvitne. Nå er Anna i ferd med å forsvinne, inn i seg selv, vekk fra Albert, vekk fra denne hagen. Og det er tid for å oppsummere en kjærlek som har vært et helt liv, og ikke bare et pust.